Vi har lenge brukt Axios og Fetch for å hente data, men nå har det kommet noe bedre, nemlig SWR. Vi starter ved å opprette et use SWR call, hvor vi feeder inn en URL vi ønsker den skal hente mot, sammen med en fetcher. Og da får vi tilbake, siden her er en use hook, dataen vi ønsker, error is loading, validating. Og det betyr at vi veldig enkelt kan håndtere alle loading statesene her. Vi har en error state, vi har en loading state når dataen faktisk kommer tilbake, og den faktiske dataen vi er interessert i. Men vi kan også enkelt vise for brukeren om dataen driver og laster på nytt i bakgrunnen. Ok, hva mener jeg med det? La oss se det her i praksis. Så her kan du se UI, hvor den initialiserer i toppen ved å vise is loading, og deretter vise den dataen. SWR har også støtte for revalidate on focus, så hvis du går ut av fanen for la oss si cirka 2 sekunder, og så kommer tilbake, så update den dataen automatisk, puller API på nytt og viser den nye dataen. Og her er bare toppen av isfjellet, for det er masse kule konfigurasjonsmuligheter med SWR. For eksempel mutasjoner, hvor du kan få dataen til å laste på nytt automatisk når du gjør noen endringer. Og i tillegg så har versjon 2.0 akkurat kommet ut med masse nye kule features, så det er en perfekt tidspunkt å prøve det ut på.